Tom Nordli, det ender 2-2 hjemme mot, på hjemmebortebane mot Sandefjord. Hvordan ser du på det? Nei, det surt fordi at vi gjør taktisk bra kamp og spiller på oss litt brudd med dårlig valg. Men vi godt organisert begge veier og gode på kontringer. Og Jonny har en kjempemulighet til først, og Moa helt på slutten her, så vi kan jo vinne. Men det klart de har trøkk på oss på slutten. Og Erik Tobias spiller bra, men han har vært innblandet i tre siste baklengsmålet. Så han lagde jo straffa, den jo soleklar for. Men det surt. Vi har vel slept inn 4-5 spillemål i hele år. Resten dødball og innlegg etter dødball. Så vi jobber med det, men det surt allikevel når vi leder i 83 minutter. I det 83. minutt, og så sitter jeg med et poeng. Men vi viser jo det mot Sandefjord. Borte, taper 1-0, start 1 i stolpen og på 0-0 og taper helt på slutten. Samme målesund der, for vi får ikke straffa vår. Så spillemessig så viser vi at vi på høyde med alle lagene. Så gjenlig, og så vipper disse emnekampene i våre favor. Så, men det går på individuell ferdighet, altså valg og presisjon. Jeg synes vi unøyaktige i passningsspillet. Og, men organisert vi gode begge veier, og vi orker jævla mye. Men Sandefjord jo et topplag i Obos-ligaen tross alt. Et poeng, ville du vært fornøyd med det før matchen i dag, eller? Nei, jeg går for å vinne uansett, så det ikke det. Jeg mer sur for at vi sto parkert som Vigeland-statuetten oppe i Tromsø. Men det ikke noe gjort for meg nå, men det irriterer meg noe kraftig. Men så det surt å sitte igjen med kamper mot Ålesund og Sandefjord med et poeng etter to så gode prestasjoner. Og så det allerede på torsdag, det kamp mot Start. Den går også på Intility. Hvordan ser du på det? Nei, nå hadde vel Start 4 karantener i dag. Selvsagt i dag og ikke etter torsdag. Men det var en brei stall og en av favoritter. Så vi får ta poeng der også. Alle kamper vanskelig, men når vi ferdig med den, så har vi vel ferdig med alle de antatt beste hjemme og borte. Men så kommer Jerv, så kommer Kongsvinger, så det tøft uansett. Så vi får prøve nok poeng når sesongen ferdig. Det blir et rotterest dette her, men vi begynner å få litt vel mange med tre gule kort nå. Men jeg liker ikke at vi Mesut var kjempebra da, men jeg liker ikke at vi prater på oss kort. Det unødvendig. Men da satser vi på torsdag, Start, litt finere vær, og så så tar vi gultrøyene fra Kristiansand. Jeg er nesten nød, jeg bare får tre poeng. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Tom.